Hey. Det er ny runde, mann. Hei, få opp biten. Få opp headsetet mitt. Jeg klar, mann. Det har vært lenge siden. Men jeg føler meg tilbake, mann. Lenge siden sist, så hvordan skal jeg starte det? Har ikke blitt noe smartere, vent, la meg forklare det. Jeg fortsatt rutinert, plassen den er reservert. Med break på denne biten, hele dritten blir komplett liksom. Jeg har ikke glemt det, bare glem det, ok, jeg lytt utenfor. Holder fortsatt, folk har spent det med en mic i min hånd. Og runde nummer to, kemia har forandret seg. Men hyggelig å høre der ute, noen er fan av meg. Så ny tekst for dere, håper at vi ikke skuffer. At vi kommer og forsvinner som så mange andre grupper. Jeg kom hit for å ta deg vekk i par minutter. Dropper deg på samme sted etter at den biten slutter. Nå er jeg varmet opp, 16 takteren ladet opp. Mikken frem, haka opp, nasty bror, ta meg opp. Nå er jeg klar til å få ut min mening. La oss gjøre det på ekte, ei, det her var bare trening. Du må jobbe hardt for å gjøre det bra, men hva er grunnen til at folk faller av? Fordi tror det er ferie, men det er egentlig jobb. Og det er lett å falle ned på den lange veien nå. Du må jobbe hardt for å gjøre det bra, men hva er grunnen til at folk faller av? Fordi tror det er ferie, men det er egentlig jobb. Og det er lett å falle ned på den lange veien. Liden på headphones, hjertet tilbake i boksen. Å fikse den dritten er det beste delen av jobben. Det er første take, andre album, det er det de savner. De sier, ey asse, du må lage flere sanger. Noen flere fete som handler om noen klikker. Og folka sier, kutt meg inn, vær så snill, slapp av, men chilla. For den er til deg, kompis, den er til deg. Ja, det sverger på verset, det er flere hits på vei. Det er sånn som skjer når du er forelsket i musikk. Det blir mange låter når det er lenge siden sist. Jeg tok opp i studio, men check hva jeg husker. Jeg fyller flow med ord, legger på biten og holder i bussen. Ingenting er forandret, eller kanskje jeg er bedre, men fortsatt den samme. Innerst inne ass, det er, legg merke til navnet. Det er han som flyr i 16 bars, perfekt når han lander. Du må jobbe hardt for å gjøre det bra, men hva er grunnen til at folk faller av? Fordi tror det er ferie, men det er egentlig jobb. Og det er lett å falle ned på den lange veien nå. Du må jobbe hardt for å gjøre det bra.